Vi avbryter nå det du en måtte drive med for å fortelle deg det triste nye. Vi har fått melding i dag om at flåta ligger på land. TMST Sandhus årlige bluesflåte ser da ut til å gå en tørrlagt blueshelg i møte. Vi går direkte til Tveitan Hovedgård for å se hva som skjer. Ja, vi befinner oss da på Tveitan Gård. Og verkstedet som i lang tid har vært base for TMST Sandhus årlige flåteferd mot Notodden by. Saken den at flåta nå dessverre ligger i opplag, den ligger på land, og det ser svært vanskelig ut med tanke på å få den på vannet i år. Men vi skal gjøre en inspeksjon da, og se hvordan det står til. Bli med. Og det altså her, ved idylliske Tveitan gård, at vi får se resultatene av flommens vanvittige herjinger i vår. Det flåta TMST Sandhu som ligger her brakk, og det ser vanskelig ut med tanke på å få den på vann i år. Vi skal gjøre et forsøk, men ekspertene enige om at dette en vanskelig jobb. Det eneste vi kan gjøre nå å sette vår lit til sterkere makter, og mange, hvis vi skal ha noe håp om å få denne flåta på vannet. Flåta som dere ser, nok så intakt. Så intakt som det blir på den tiden her av året. Problemet altså at den ligger minst 5 meter fra land og veier omtrent 1,5 tonn. Vi har mulighet til å prøve oss med tømmerstokker og ja, litt god hjelp, sterke mennesker, men jeg vet ikke helt hvordan vi skal få det her på plass. Da har vi fått en tilstandsrapport av hvordan det ser ut med flåta her i Tveitanbukta. Det altså ikke spesielt lyse utsikter. La oss ta en titt på økonomien. Ja, og som vi ser det mørketall både i Norge, Europa og verden for øvrig. Bortsett fra Facebook som holder stand og opp 2,76%. Dystre tall der altså. Oi! Nå får jeg beskjed på øret om at det skjer ting i Notodden by. Ja, det virker, det en patrulje. De har satt opp et nødtelt. Ja, de har satt opp et nødtelt inne i Notodden by. La oss ta en titt, direkte nå. Ja, der vi altså direkte inne fra båthavna på Notodden Bluesfestival. Og her ser det ut som gutta i TMST Sandhu i full gang med å sette opp et nødtelt for å sikre fest på denne årets Bluesfestival. Det altså ikke langt fra det vanlige stedet hvor flåta pleier å ligge. Og det ser altså ut som at selv ikke en storflom kan tørrelegge disse gutta. Ja da, det ser ut som gutta i TMST Turelag klare for fest nok en gang. Denne gangen riktig nok på land. Men jeg ser ikke noen grunn til at det skal gjøre festen dårligere. Vi sier blues i år også. Skål! Skål!